of track 1 incidents currently. Left side. Clear. Green flag at Sebring International. There's 49 drivers currently connected, now with an average I rating of 6,778. 26 minutes left of the practice. All good. Got a slow car on the right. Go left. Go left. Yeah, hi, hello, welcome. Today we're yellow doing ahead the in 6 BMW, seconds. One ahead. Car stopped on the right. The BMW 1 all clear. Sim 120 Cup, I think it's called. It's a 2-hour race from Sebring. And I'm joining my teammate Kim Salvesen for today's race. Should be a good one. We've we've been doing okay in the practice sessions. We're not the fastest cars in the field. But we'll just have to wait and see how it goes. I'm not sure what split we're in. And I can also see that my we're down to P3. My HUD suddenly disappeared. So we'll have to see if we can do something down about in that number too. 6. Nope. Okay, so incident. Go to the top. There we go. Local yellow. New fastest lap, 1:56.092. Down in number 8 currently. Car logo, car number, and gap. We're doing the battle box. We're position 11 in class currently. We're class position 15. Position 17 currently. Yellow ahead in 5 seconds, 1 involved. Local yellow 1 in front. Track has cleared. 3x currently. Okay, there we go. That's our overlay back, at least. Car ahead. Go to the bottom. Quite excited for this race. I think it's going to be a good one. I can see at least one Hail Racer car in front of us. Your class position 20 in class. That was our goal, to join them in this race. So we'll just have to wait and see how it goes. Right now we're not the fastest by any stretch of the imaginations. We're we're quite far down.
So hopefully we'll be able to do a little bit better than what we are at the moment. I think probably it could have to do with the fact that right now we're still on race fuel. And I hope that the other teams are already on their qualifying fuel. Yeah. So I'll join my teammate on Discord now, and if you have any questions, just put them in the chat. I'll try and keep yellow up. Ahead in 7 seconds. Careful in 4 seconds. Slow car ahead. Car stopped on the right. Ooh. I can see that. Your position 20 Benneke to end class. Be aware, number 555 well. Ahead of us has a relative low How safety nice. Of 1,61. How nice. Class position 24 now. We're P25 in class currently. Yeah, P25, no worries. Okay, so I'll join Kim on Discord now. Like I said, if there are any questions, put them in the chat. I'll try and keep up as good and best as possible. Ja, vi topper listene, ser jeg. Ja, det er toppsplitt. Incident in 7 seconds. Nei, jeg må tenke på tidene, jeg. Jeg skal se hvilken splitt vi er i. Det er topp. Ja, det er det, ja. Jeg har kjørt forbi Benneke akkurat. Sebastian Jobb. Ja, nei, men da er det jo... Fy faen, se på gutta. Det er liksom de gutta som topper, da. Det er 8559, 9025, 8269, 10829, 8899. Ja. Vent da, jeg må bare for moro skyld, så skal vi se hva strength of field er. Ja, 6K strength of field. Så, good luck! Zero behind. I walk in the fucking wrong door, man. Yeah. Ja, jeg ser Koanda tomler på frontstretch her. Så. Jeg har Josh Rogers foran meg nå. Fy faen. Dette blir bra. Ja. No one behind. Eyes ahead. Zero behind. Ja, nå da, gutter. No one behind. Jeg er ikke vant på å kjøre. Clear behind. It's clear from. None behind. Clear. P30 in class now. Det ble... Car right front. Fire splitter. Car right rear. Eyes forward. Car left front. All good. Car left rear. It's clear. Jeg ble jo trøtt av det her. Jeg har jo ikke tålet mot å fise rundt på den måten her. Nei. Jeg så at det er to... Wallstrøm er med, og Odin er med, og... Wilhelm er med. Ja. Det er to biler, de har to biler i hvert fall. Hvem er det med som kjører med Wilhelm? Your position 31 now. Skal vi se.
P32 now. Wilhelm, så er det... Det er Wilhelm og Jonas som kjører sammen. Og så er det Simonsen og Wallstrøm som kjører sammen. Ja, Simonsen, han var bra. Markus Simonsen. Så det er to Hellraiser-spillere. Nummer 19 og nummer 21. Hvor ligger de kvalen da? Local yellow. Minutes. 19 ligger bak oss i hvert fall. Faen ble det den andre Hellraiser da? Har ikke den kjørt enda? Nei, der er den. Ja, den andre, den med Simonsen og... You are P33 in class. Vi har kjørt 1.55.8. Ja. Det er der, der det ligger et eller annet sted som jeg klarer. Ja. Så du klarer ikke 1.53.9 altså? You are position 34 in class. 1.55.6 klarer jeg. Ja. Got a full car on the right. Ja, ja. Det er gøy å være med, da. Det er jævlig gøy å være med. Det er liksom... You're P35. Det er første gang. Da er vi på TV, da. Ja. Mamma! Hallo! Hallo! Ringe til bestemor. Hvis de får, hvis man får en bra draft, så får man mye tid, da. Ja, det er sant. Ja, we're apparently in the top split with all the super-duper fast guys. Your class position 39. Incident. Quickest lap time. 1 minute 55.613. Yeah, so we're all right, Kim. Quite a ways off pace. Position 28. We're not gonna be able to keep up with the warning. Number 5 behind you has a relative low safety rating of 4.03. But we'll just have to do our best and see how it goes. This race is also gonna be live on, I think, RaceBot TV. So that's a first for us. It's always nice. Yeah. Excited, with mixed with fear, I think is a good description of my feelings right now. I'm expecting to see a lot of blue flags out here, but hopefully we'll be able to keep up with someone in the race. And for all I know, there are going to be lots of crashes maybe, so we might be able to gain some places from that. We'll have to wait and see. And how many cars are in the field? I don't know. Lots. Hang on, we can see that here. Yeah, so at least 50 cars. Maybe 55. Okay, so you left. Bare få satt den driten i kval, da. Ja, men du kjørte med kvalfjul nå, eller? Ja, ja. Ja. Hellraiser så satt 55.1, ja. Det er bra, da. Mm.
snabbgrabbar. Hä? Ja, de är snabbgrabbar. Fast boys. Yes. Your class position 31 now. Det er faen meg kunst å kjøre rundt med det her driten her, altså. We'll be 32 in class now. Incident. Yellow. Class position 33 currently. Ja. You got a slow car on the left. Ja. Kommer det seg? Ja. Careful in 7 seconds. One slow. Jeg er klar. Er du taggad og klar for race? Eyes forward. Hvem prater du med? Nei, deg. Ah. Bare hør om du er redo for løp, jeg. Nei, ikke, det er jeg ikke den gang. Kom igjen, da. Careful. Her har vi en som har vært og kjøpt pizza. Local yellow. Er det åpent kval etterpå, kanskje også? Nei. Ja, det tror jeg ikke. 5.8 down from your quickest lap. Yellow ahead in 5 seconds. Go to the top. All clear. Go to the top. Move it. Got a slow car on the right. Go to the bottom. Alt for tidlig. Yellow ahead in 6 seconds. Watch out in 7 seconds. Go left. Kom igjen, da! Full car ahead. Go left. Brum, ba-dum, ba-dum, ba-dum. Men da blir det jo i hvert fall ikke noe problem å kjøre for min del, så rekker jeg jo prekvalen da. Ja. Men da spørs det vel om du rekker den. Local game in 7 seconds. We're position 34 in class currently. One tenth up to your best. Closing. Three on track. No. Eyes forward.
We're clear. Ow. Hvem er det som er... Er det Jonas som har... Ja, det er Willen. Willen. Jeg tror datteren min har blitt angrepet av hunden. Jeg synes jeg hører noe gråting bak i kulissene her. Jeg tar det. Nei, altså, kona mi er jo hjemme da, så det er ikke noe stress sånn sett. Jeg regner med at de klarer å... Men det er Puppy fortsatt, ja, vet, så hun biter jo på alt som er. Ja, jeg skjønner. Så... I see. Yes. Men, det jeg lurer på, fordi... Jeg kjenner ikke alle trent, da. jeg bare lurer på... Skal vi se. Nå må vi se. Nå må vi se. For det vi tror er at du kjører, vet vi sånn, det sånn cirka, eller? Er det mer eller mindre akkurat en time, eller er det mer, mindre? En gang til. Vet vi om det er mer eller mindre enn en time, eller er det akkurat en time cirka? To when returning. Som du da kjører? Nei, det er jo en time egentlig da. It's clear. Eyes ahead. For jeg tenkte jeg skulle sjekke... Sim Racing Grand Prix annonseringer, skal vi se her. For det er... Ja, for alt andre begynner jo... 16.30. Så det rekker jeg jo sånn mer eller mindre. Og du rekker. Hvis jeg klarer å kvale meg til A-finalen, så rekker jeg det jo i hvert fall. For den starter klokka 5. Ja. Men jeg tenker på hvis jeg... Mitt problem er prekval. Ja. Men det blir hva det blir. Ja. Position 35 in class currently. Faktisk. Her da, med bra målestokk på det her da. Vi får jo litt å bryne oss på da. Ok. Det er ikke... Men det er klart, nei, vi kan jo krysse fingrene. Hæ? Det er ikke barneskirenn, mener du? Nei. Det går jo an å... Men fy fader, hvor mange biler det er ute på her nå, altså. Det er jo nesten ikke noe luft på banen i det hele tatt. Nei. Det er litt grann bak deg akkurat nå. Og så er det et par steder hvor det kanskje er 5 sekunder mellom bilene. Men, all clear. 2 minutes, 31. Previous 2 minutes, 31.4. Og da er det jo til og med noen biler som står i depot også. Så... Det blir spennende. Jo, det jeg skulle si var at det kan jo hende at hele hurven tar hverandre ut i første svingen. Og så kommer vi bare bak og kruser igjennom. Yes. Sånn som med OS liksom, han skjøyteløperen. Ja. Gud, det verste var jo at han gjorde det både i semifinalen og i finalen. Ja, han hadde liksom ikke noe der å gjøre. Nei. Jeg står som et spørsmålstegn da han kom over mål og bare, høy, vant det? Ja. Det var dritbra. Jeg så det live. Jeg husker faktisk ikke om jeg så det live lenger, men jeg har jo sett det på i reprise en hel haug med ganger. Willem blir hard, altså. Ja. Jeg får vel stoppe for han der Sebastian Jobb. Ja. Fast guy. Ja.
Vi er ikke så langt bak, da. Nei. Spørs om ikke øynene nå ser, tror jeg. Hva er det der? 1,6 sekunder? 1,7 sekunder? Ja. Fucking light year. Men vi er ikke alene nå nå. Det er det som er bra. Men, nei, vi har fortsatt 14, 15, 16, 17, 18 biler bak oss. Jeg vet faktisk ikke hvor mange som er med i løpet her. Nei, ikke. Nei, faen, heller ikke tatt oss. De jævlerne. Ja. Resetting. Jeg så jo da at 50 er der den ligger, 54 et eller annet sted. Er der jeg, klarer jeg det, så skal jeg være jævlig. Nei, men vi får jo punte de da. Det eneste settet å punte er jo å ligge bak. Ja. Nei, men det er, de gjør jo et eller annet da med outlap-greiene som vi ikke gjør, så vi kaster sikkert vekk hvor mye du kaster vekk, det er ganske mye sikkert. Det er ikke uten grunn at de gjør det med det. Benekka, hvor er det han ligger? Ja, han ligger på tredje, tre tideler bak. Oi. Han blir pissa på! Okay. Ja. Ja. Da er det kvalik, da. Å, fy faen. Og da ønsker vi lykke til. Skal vi kjøre noe annet som baseline, eller? Det er jo en fordel, det. Tenker jeg. Okay, it's time for the qualifier. Looking at 2 laps and 8 minutes. 49 drivers joined. Keep calm out there. Yeah, so now we're into qualifying. I think Kim is going to try to take it easy on the outlap and see what he can do with the 2 laps that we have. Hopefully we'll be somewhere. Men vi må nesten, vi må vært sånn akkurat på grensene for å komme inn, eller? Hvordan skal vi klare å finne ut av det, tror du? Men altså, man må, med tanke på at snittet er 6000, så er det vel stort sannsynlig for at det er grenseland, ja. Men Hellraiser er lavere enn oss. De er jo enda lavere, ja. Så... Hvis ikke de har klinet det opp det siste nå. Nei, men da vet du det at vi skal neste, jeg vet ikke hvor de kjører neste gang da, men kanskje vi kan trene mer enn... Ja. Og så kan vi jo tenke på, altså, avhengig av hvor moro det her blir da, å være med i det løpet her. Det er klart, hvis vi gjør det motsatt da, hvor vi ikke havner i toppsplitten, så... Havner vi jo ikke sammen med Hellraisers heller. Så vi må jo se på det som kanskje målsetning at vi... Det er bare toppsplitt som heller. Kjører mot Hellraisers og måler oss med de, og that's it. Ja, jo, jo, men det er jo her vi vil være da. Ja. Det er jo mot de guttene man vil kjøre mot. Så, ja. Egentlig. Vi må bare strappe litt nitro... Nei, men da har jeg et mål, da. Det er jo ikke vanskelig, det. Nei. Yes! Nå skal jeg prøve å sette jævla kval, ja. Lykke til! Thank you. Yeah, so, like I was saying, he's been very deliberate and slow with his outlap. I think that will help with the grip for the first couple of laps. Hopefully we'll be somewhere in the range 25th to 30th place, but more likely we'll be around 30,
30th to 35th, maybe. But we'll see. I've also muted my Discord so as not to disturb Kim. I have no idea how this lap is going. Good job. New fastest lap, 1:55.749. Good moving, position 13 currently. Yeah, so he wasn't quite happy with the first lap, but it wasn't too bad. Backwards to P21 in class. But I think he can do better. You are class position 24 now. We're P30 in class. Back to P34 in class. Okay, so he was quicker in the first two sectors, a little bit slower in the third sector. I'll just keep an eye on it for you guys. Your class position 37 now. Jo, nei da, men vi starter der vi starter. Yes. Ja. Ikke starte med kval. Skal vi se da. Wallström har kjørt en 1.55.4. Hvor han andre kompisen vår da? Hvor han andre kompisen vår? Jeg ser... Det er på forhold. Der kom Wiberg. Han satt en 1.55.38. Så jeg tror han hadde bommet på første runden, faktisk. Jeg så han ikke på lista. Jeg har jo kjørt en jævlig sent. Ja. Yeah. Altså hvis vi ser på, Hvor langt opp er det til Holstrøm? Nei, det er tre, det er fire tideler. Ja, men plasser, skal vi se. Åja, han er bare tre plasser foran oss. Der, ja. Og så er Viberg to plasser foran det igjen. Ja, nå rykker vi ned en, da. Ja. Nei, men da er vi innenfor, da. Ja, altså, de er jo innen rekkevidde, for all del. Ja, vi skal bare, det er bare åpnings... Ja. Nei, så det er som jeg sier, da, at hvis vi klarer å jenke litt fuel, og det er lett at det blir to pitstops, da. Og da blir det problem, ser du. Pluss da, som jeg sier, at
118 seconds, the gridding ends. Start det her bak, det the front part is here. It's race. Det jo noe risiko forbundet med det. This det is too awesome. Ikke... 49 cars joined. Go get them. Jeg skal ikke lage noe hemmelig ut av det, liksom. Pass på å laste løps-setup. Ja. Roger. Bra. Roger, Roger. Max fuel. Seconds. Det er det som er rådende. Wilhelm, da, han har satt, han er fire plasser opp. Han har liksom tre, ja, det er ikke alt for mye man tjener på det heller. Nei. Du må finne noe mye, mye, mye mer. 30 seconds left. Hvis du skjønner hva jeg mener. Yes. Green flag, next time by. Yes. Line up on the right side. Pit road is closed. Jeg vet ikke om det er noe... Det er kanskje ikke noe å kuke med, men jeg tenkte på hvis det var noen innstillinger for fuel-saving og sånn på pace-lappen nå, ja. Men det er jo bare å legge inn sjette gir, og så plutter av gårde. Ja. One second. Men du kan sette full fuel og dekk. Ja, det var det da. Sånn. Brum, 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 brum. Det er da man skal dra full gass og dra gjennom hele fettet. Kom ikke rød. Sånn. Sånn, da er fuel og dekk aktivert. Det er faktisk fast repair, da. Ja, bare en fast repair, var det det jeg så? Ja, ja. Det er good. Og jeg skulle si at jeg får jo mer eller mindre bare med meg starten, og så... registrerer jeg meg for prekval. Ja. Hvor lenge er prekvalen åpen da? Det er en halvtime. Fra nå? Fra, nei, 8 minutter. Ja, og da får ikke, kommer ikke hjem igjen. Nei. Det er greit. Jeg holdt på å si, det er jo ikke sikkert jeg gjør heller. Altså, jeg kommer jo med, men om jeg kommer meg til noe av finale, det er jo en helt annen sak. Yes, yes, yes. Bare sjekke. Hva er ink-limiten her da? Skal vi se. Den er... Ja. Og det er direkte DQ. Det er ikke sånn som de andre nå. Ok. Så ja.
Car ahead. Ready. Lykke til da. Ja. Pace car is leaving. Green flag, green flag. Car left front. Stay on the right. Car left front. All good. We're on the left. You got a full car on the left. Go David to the top, is closing. Car oh. Left rear. Stay on the right. And some snooter. Car left and rear. Find out. Car left rear. Stay on the right. Car left rear. Got a full car on the left. Stay right there. Clear. We're on the left. Fy faen for en klinge! Keep to the right. Car left. Stay right there. Car left rear. All clear. We're on the left. Car right front. Still there. Car right front. Keep to the left. Car right rear. Stay right car there. Car right front. Car right front. Stay on the left. Car right rear. Stay right there. Car right. You're on the left, three wide. Right side, still there. Car right. Keep to the left. Clear. Clear the car right. Right rear. Right side. Car right rear. Stay on the left. Car right. Car right rear. Still there. Car right rear. Car right. 2 minutes. 13 points. Car three, right. 4, 2, still there. It's clear. Clear on the right. A bra kjørt. Fikk jeg skade, eller? Høyre side. Skal vi se. Jeg tror vel ikke det, men... Full car on the right. Got a full car on the right. Careful. Nei, jeg kan ikke se noe. Car right front. Still there. Clear. Clear on the right. Improving. Fastest lap time, 1 minute 59.094.
Watch out. Oi, son. Two cars right. Eyes forward. Car left front. Car left front. Car left. Car left front. Car left front. Er litt grann skrukket til foran, men jeg tror ikke det er... Good moving, Kim. Så er det vel litt bak også. Position 35 currently. Next position will add 4 rating points more. Estimated rating will be 4548. Hva er det for I-rating han på, han som bak meg? Han har, skal vi se... 5007. Mr. Power. Fuck. Eyes ahead. Ja, da jo spørsmålet... Vi ser litt hvordan ligger han. Jeg tror tar vi en tip opp, så vi safe. Ja. Vi får se hvordan det går. Jeg prøver å hoppe over i en prekval-sesjon her, jeg. Ja. Så er jeg tilbake straks. Yeah, so if you're wondering what's happening now, the first race of the Sim Racing Grand Prix series is also today. And the pre-qualifying heats are starting right now. So while Kim is driving, I'm going to try to go into one of the pre-qualifying sessions and try and set a good enough lap time so I can make it into the A final. And if everything works out and I'll be able to make it into the A-final, then that race will start at 5 o'clock. Which should be perfect for when the BMW race is going to be finished. So we're just gonna take out a little bit of fuel. Let's say 35. This is spot up. Looking at 19 racing, okay. With an average I rating of 1,554. 27 minutes left of this race. Miss Ethwen returning. Clear. Miss Eth coming up. Car left wheel. You're clear. All good. Nei, nei. Uten lyd i så til. Da må du ta øreproppene, da. Ok, det kan jeg. Yellow. One behind. You have to near. You have to closing. Eyes forward.
X currently. Incident in 7 seconds, 1 in front. So we took an off track there. It's not really until the third lap that the tires are optimal on this car, since it has the new V7 version of the tires, of the tire model. We were over the limits and now at 4 inks. Right, right front. It's clear. Good job, up to class position 16 currently.
That was a little bit too much. Off the track. 5X. Incident in 7 seconds. Moving up, Thomas, up to P15 currently. All right, Thomas, up to class position 14 currently. Oh. Six incidents after that off. Incident in 7 seconds. We're almost out of fuel, but it looks like we'll make it to the end. The fuel window is open now. Up to P12 in class. New leader, car 130, Eric Axton. You have one coming up. Clear. Pit limiter on. Your position 15 in class now.
8 incidents after that off track just now. Over the track limits and now at 9 inks. Off track, 10 inks currently. Moving up, class position 14 currently. Moving up, position 13 currently. Local yellow in 7 seconds, 1 slow. All clear. Great, quit the lap time, 2 minute 25.172. Off track. 11 inks now. Thank you.
Incident in 7 seconds. Yellow. New leader is Jesper Jensen. All right, Thomas, class position 12 currently. Gito Nettle in front of you has lost 5.3 on the last lap. Almost out of fuel, but it looks like we'll make it to the end. Delta in front last lap, gap opened by 6.6. Car behind set its best lap time, 2 minute 27.315. Good job, Thomas. Up to P10 currently. Yellow ahead in 7 seconds. One there. Track has cleared.
Good job. New best lap time, 2 minute 24.642. GTL Nepal in car 22 in front has lost 14.3. Excellent Thomas, up to position 9 currently. Right now we're just waiting for the Sim Racing Grand Prix qualifying pre-qualifying session to end, so we can join back into the BMW race. Should be any minute now, I hope. From what I've heard over Discord, it didn't sound like the BMW race went as well as we'd hoped for. I've heard some cuss words, some swearing. So I'm a little bit excited to see how that race is going. So we'll join back in there as soon as the Sim Racing Grand Prix qualifying session, the pre-qualifying session is done.
Just a test, see how this works. Oh, does this work? Is it better? Okay, so we'll try it there. Just to see how that works. Okay, so now we should be able to... join back in. There we go. And we are almost in. And, of course, the other exciting part now is going to be whether or not we make it into the A final or not. I don't think so with the time that I put up. 124.4 was it? Or 6? 4? Can't even remember. But we should be able to find out on this page. Nope, not that one. Sim Racing Grand Prix. Okay, and we're back in. Impressive stuff. We did the quickest lap in the class. Hi, Kim. 1:57.499. Jag har hört någon banning och någon svärting. Men hvordan vil du si at det går? Started a new session. There's 49 drivers currently racing, now with an average I rating of 6,778. 1:16 left of the race. Yep. We class position 30 to cover the weather. Last lap was a 1:57.3. Yes. Jeg tror ikke den prekvalen min gikk så bra, for å si det sånn. Off the track. Yep. 7 incidents now. Yellow. Freebie. Good job. Up to class position 31. Okay. Skal vi stoppe og jeg kjøre videre? Og du og jeg bare hoppe eller gå inn når du så du får mindre? Eller vil du kjøre hele? Det er vel egentlig hip som happ. Jeg kan godt. Altså, men hvor mye er det snakk om, da? Det er bare et par liter, så du må jo inn allikevel. Det er 10 liter, tenker jeg. Men, ja, nei, da tenker jeg at det... Da kan jeg like gjerne tanke fullt. Og så kjører jeg en halvtime til, eller hva han er. Og så tar du bare så, så vi blir godkjent. Eller så kjører du, det spiller egentlig ingen. Nei, det er for så vidt samme for meg også. Ja, men det er jo kult å sikkert få kjørt også. Vi har jo ikke noe sjans på noe topp allikevel. Men da får du inn også... Nå kommer du for å gå inn og pitte, tenker jeg. Ja.
Previous 1 minute 57.3. Hvordan ligger disse svenske kompisene våre, Anna? Jeg har 6 runder igjen, hva det? Skal vi se. 6 runder igjen, ja. Ja, for vi kan ikke bytte føre mer enn en gang, for det det jeg sier. Ja, ok. Ja. Er du med, for da mister vi jo så mye. Ja, stemmer. Ja, men altså, det er ikke noe problem for meg å kjøre. Jeg bare tenker at hvis vi gjør andre måten, så blir det litt... Nei, du må prate høyere, jeg hører ikke hva du sier. Jeg bare sier at hvis vi... Det blir veldig knotete hvis vi gjør det på den andre måten, er det ikke det? Er det ikke bedre å kjøre, bytte oss og kjøre oss og se hvor mye vi faktisk trenger? Ja, jo, men de må, det er garantert at vi må trenge. Så, ja da, ja da, ja da. Så da må jo du inn, det er bare, det jeg snakker om her er jo pace, klarer du å holde pace, det er det som er, ikke sant? Og ja, ja. Det er jo grei, altså det er ikke noe seksuelt, har ikke noe betydelse, sånn sett. Men da tenkte jeg, da hadde vi en mulighet som jeg kunne ha maksimert min tida høyere da, og så kunne du ha tatt siste for å få ut best mulig rundetider over 2 timer. Men vi gjør sånn at du bare tar den, så, for det er, vi tar det her som en øvning. Ja. Det er ikke det at vi har lagt liv og sjel i det. Men hadde det vært snakk om å få ut mest, så hadde vi kanskje gjort sånn. Det er det jeg prøver å si. Ja, ja, det kan ja. Hende du har, jeg har ikke sett pacen din egentlig, jeg, så jeg skal egentlig holde kjeft. Nei, altså akkurat i den løpsesjonen her, så er det jo vanskelig å spå. Ja, det ser vi. Vi bestemmer sånn. Du tar den om 5 runder. Jep. Jeg ser at rundetidene dropper 0,3 eller 3 tiendeler når jeg snakker. Ja, da holder vi kjeft. Yes. Får jeg heller snakke til deg når det går rett frem. Svenskene har helt sikkert sett til seg at de klarer på 2 stint. Så de slår oss sikkert. Ja, du tror det? Ja, det tror jeg. Men det er greit, ja. Jeg synes det er bra for å være 31. plass for å trene til en fredag, altså. Ja. En halv fredag. Helt klart. Det er et tøft selskap vi er i. Hæ? Jeg sier det er et tøft selskap vi er i. Da blir det litt kaldere, tror jeg. Blir litt bedre grep her. Yeah.
Det er bra, for det har vært såpeglatt. Kom igjen, da. Last 1 minute 57.2. Jeg har lært meg ut ekstremt mye da. Ja. Utrolig nyttig. Det er bra da. Jeg har i hvert fall fått noe ut av det. Ja, det er alltid bra å ta med ødom sin, da. Mhm. ATEX. Tre runder igjen. Ja. Hvis jeg hadde kunnet spart... Så jeg hadde klar en runde til her nå. Men skal vi inn allikevel, så... Vi ser. Ikke mye du må spare da, for å klare en til. 2,8 må jeg kjøre. Previous 1 minute, 57.5. Jeg vet ikke om det kommer til å gjøre noe forskjell, tror jeg. Akkurat nå så sier han at vi må fylle 109 liter for å komme til mål. Ja, og det, den tar 92. Ikke sant? Men han går jo nedover hele tiden her da, så... Faen. Hva sa du? Han går nedover hele tiden her. Off-track. 9X now. Ja, men du ser ikke hva jeg bruker. Hvis ikke du bruker iRacing nå. Nei. 2,88 må jeg bruke. Ja. Og da kommer vi å behøve 95,6 liter. Da må du spare... Da må du spare 3 liter, og det klarer du. Ja, det skal gå. Ja, men da prøver jeg på det da. Slepp opp nå! Nei. Nei, det går ikke det. Bare coast derfra! Det går ikke. Klarer du ikke? Your rating, 4544. Skal vi se nå. 2,93. Han sier at jeg må pitte neste runde. 57.8. Ja, ok.
Jeg kan prøve, da. Jeg tjener jo 20 sekunder på, da. Ja. 30. 30 ikke, tenker jeg. Hva er brenselet mitt nå, da? Han sier 3,8 liter. Ja, hva gjør vi? Nei, prøv. Det ser jo lovende ut, da, så jeg vil ha prøvd en runde til, jeg. Jeg blir helt i grenseland, men bare... Vi har ikke noe å tape på det. Må bare kjøre ekstra fuel saving nå. Pitboxen vår er jo ganske tidlig også. Up to P29 in class. Får bare overdrive fuelsavinga litt grann på den runden her. Jeg ser at de andre gjør det også. Det går der. Bra. Kanskje. En liter igjen. Holder i massevis. Jeg vet ikke når han begynner å kutte. Diego Francisco behind is pitting. Bra kjørte. Veldig bra. Du tenker på fuel saving egentlig hele tiden, for du må spare inn 3 liter, du. Ja. Men det kan hende vi havner en runde etter, og da blir det bedre. Men... Nei! Speeding? Ja, jeg trodde du hadde satt på limiten, skjønner du?
New leader is Corey 21 Mitchell de Jong. Black flag. Oh, hiya. Den sätter nu neutral och med en gång. Will P39 currently. Ja. Next position will add about 13 rating points more. Estimated rating will be 3241. Är det tre runder vi har på oss för att komma in? Det är väl lika grejt att bara komma in med en gång. Bara ta med en gång. Och det blir inte fuel i alla fall något problem. 40 sekunder. Nei, det er 15 bare. Nei, hold for 40 sekunder, står det her. Ja, for det står 15 hos meg. Ok. Slow down. Det er stor forskjell når du har kommet rett fra Porschen, altså. Not touching the car in the stop. Men i helvete. Men det er 15 sekunder, ja. Leader spitting now. Laszlo's Zabo behind in pits. That's it, go! Mitchell de Jong is now leading. You have Voss out on track. One car when returning. You have three on track. You're clear. Clear. You are class position 46. Jonas är för position. Ja. Local yellow in 7 seconds. Track has cleared. Delta in front previous lap, none. Car in front did a new PB, 1 minute 56.718. You have won quick. We were over the track limits before and now at 10 inks.
Good job. Up to position 45. Laszlo Szabo in car 555 behind us has lost 13.4. Next position may lose us 12 rating points. Estimated rating will be 3,216. Nicholas Barnes in car 127 in front has lost 14.6 on the last lap. Rene Penquit ahead has lost 15.2 on last lap. Delta in front over 5 laps, within 1/10. Car ahead set its PB, 1 minute 56.666. We have one quicker car near. Eyes ahead. 1 minute 57.25. Off track. 11 inks now. The pit window is open now. Incident in 7 seconds, one there. Track has cleared. Moving up, Thomas. P44. Next position may lose about 7 rating points.
minute 50, 7, only 6, 5, 7. Ferris Stanley in car 13 behind us has lost 31.1 on the last lap. Nei, det ser bra ut her, Thomas. Ja, men det så... så teit å gjøre en sånn banal feil, da. Ja. Jo, men... gjort er gjort. Så er det ikke noe mine å... Det hjelper ikke å grine over det. Det helt greit. Det som er kult er at vi er jo enda her, og ser jo, ja. Ja. Ja, vi hadde jo vært på 30. plass, tenker jeg. Hellraiser så er jeg på, er der, 31 er det. Ja. Delta in front over 5 laps, gap decreased by 3.2. Jonathan Bullitt in car 22 in front of us has lost 13.1. Minute 22.7 fuel laps left in the tank.
Car left front. Eyes forward. Car left front. Still there. Car left rear. Eyes forward. P43. Next position will lose 3 points. Off track. 12 inks. Masha Fulani ahead has lost 5.9 on last lap. Gap behind is 3.3. Delta ahead previous lap, gap decreased by 2/10. Off track, 13 inks.
We have one behind. None behind. One, you have one quickly coming seven, up. 43.99. Good moving, Thomas, up to position 42 currently. John Derek behind has lost 32.3 just recently. Your position 43 now. Clear. We have one quicker car on you. Gap ahead is 0.3. Fourteen incidents after that off track just now. Right rear. It's clear. Clear the right. None behind. We have one quicker car behind. Ja, bara släpper du. Du har samma pace som han. Arana is quicker. Ja, jag vet. Han Alex Arena, han är ganska heavy då. You're clear. Så är han. Interval han lägger inte på fingret emellan. 7 tenths. Det ser bra ut här då.
Jeg har fortsatt litt fuel å save. Så jeg... Jeg kan ikke se for meg at med det tempo Jonas holder, at det skal holde uten stopp, altså. Hvis ikke han en racer til å save fuel. Ja. Det kommer... Han skrev jo faktisk til Alexander og... spurte om, så han hadde takket for at du slapp forbi, da. Ja. You have one on your six. Slipper han Alex også. Ja. Car left rear. Clear. Clear. Car left rear. Men ikke han siste. All clear. You have to fast the closing. Car left rear. Clear. None behind. We have one behind you. Gap behind is 8/100ths of a second. Car left front. Eyes forward. None behind. Var det travelt, Tom? Ja, bare heng på det. Han holder jo det tiden vår. Det er bra, det. Han pleier vei. You are P44 in class now. Grego Hutto bakom meg. Ser? Ja, ikke han først, men andre. Kevin Ellis is near. Greger, da. Ja, men jeg kan ikke drive og slippe forbi dere hele tiden. Du må det. Det er bare å gjøre, de skal jo forbi de andre også, så det... Car right rear. Eyes forward. And clear. Nå tenker jeg det langsiktig. Car right rear. Ja. All clear. Heng på Hutto! Will do! Yeah. Let's run. Thank you.
Delta time behind over 5 laps, slower by 1.0. Car left front. Keep to the right. Car left front. Eyes forward. We're on the left. All right, up to P43 now. Next position may lose us about 3 rating. 14 fuel laps left in this stint. Tydligen sagt. You have one quicker car coming up. Go to the top. Car left front. Eyes forward. Car left rear. Eyes ahead. Ja, väl. Car left front. Okay. It's clear. It's an absolute shit show. Delta time ahead over 5 laps, you are slower by 1.1. Thank you.
diskussion. Åh. Nej, jag snackar till. Okej. Patrick Holzman ahead has lost 7.3 on the last lap. Delta ahead previous lap, you close the gap by 4/10. Andrew Kell ahead of you has lost 6.7 on the last lap.
Good job, up to P42. There's about 1 hour rating to get in the position up ahead. Oi, son! Watch out. What? Det var en som nesten taket. Delta in front over 5 laps. Gap closed by 4/10. Alright, class position 41 currently. Next position will add about 5 rating points more. Estimated rating will be 3,233. Minute 58.2 03.
12 minutter igjen. Jep. Delta behind last lap. Interval closed by 7/10. Xiaomi Matty Trigin in car 42 in front has lost 7.3. Car left front. Clear. Clear. Good moving, up to P40 currently. Kan hende han vil save fuel, det er derfor det er forbi. Ikke mulig det. Merker vi start. Right rear. Car right front. Clear. Clear. Blomsteropphentning? Ja. Pushed back P41 in close. Delta in front over 5 laps. You close the gap by 3/10. Ah. That was off the track. We're at 15 incidents. Looks like we'll make it to the end. Right front. Okay. It's clear. Jeg har problem med brennsle. Eller fikk en speed penalty kanskje? Kanskje han fikk slowdown? Ja. Moving up Thomas, P40. There's about 9 I rating to get for the next position. 1:58.386.
Wyatt is closing in. Oh? Da har du 10, 11 og 12 bak deg, som slåss som faen. Det kan hende det blir oppholdt litt grann nå, men... We're clear. 1 minute 50. Interval ahead is 2.7. We have one coming up. Det blir perfekt å slippe han her og så bare følge. Ja, jeg tar det på front stretch. Ja. It's clear. Car right rear. 1 minute 57.896 clear. 3.2 fuel laps left in the tank. Make it to the end.
Delta behind last lap. Interval decreased by 3/10. Marcus Simonsen in front of you has lost 6.027 on the last lap. You have about one lap of fuel left. Han fuelsaver som et helvete han foran her nå. Gordon is quick closing. White. We're clear. 1 minute 58.2 on previous lap. You have one quick near. You have to approach him. Spørs om han kommer til mål. You have to faster coming up. Så vi måtte klare 31 runder per stint. Gjør du igjen i tanken? Nei, altså. Ja, du hadde ikke klart det du heller, nei. Hvordan i faen gjør de det der, da? Hvordan klarer de å kjøre 62 runder og kjøre fort som faen? Jeg vet ikke. Altså, vi er to runder short. Du har liksom... en liter igjen nå. Ja. Nei, det er noe vi må trene på, da. Det der må vi fikse. Check it. Nei, men bra kjørt ellers. Local yellow in 5 seconds. One in front. Incident. Nå ligger målet. Litt uheldig. Nei, men den stopp and go-en, da, men... Local yellow. Jeg har gjort det selv. Track has cleared. Incident. Se, det er derfor jeg føler at den legger ut. Incident. We have one quicker behind you. Nei, så you're det clear. Som er jo det at... really, really good job, Thomas. Men, vi så jo da, vi hadde jo pacen da, snittpacen er... we come home with 0.5 liters in the fuel tank. 1.57.3, der lå liksom... kunne du holde den pacen, så kunne du være med i toppen. Mm. Eller ikke helt i toppen, der var de noe 3 tiendeler under det igjen. Men stort sett da, for å være med i feltet. Ja. Så det er jo lovende, synes jeg, da. Uten hvordan gjør du det å ikke få ikke opp. Ja, det var det, da. Skal jeg se om jeg i det hele tatt rekker inn i... Ja, det begynte nå.
out of dritten, ja. Jeg kan vel... jeg vil... Nei, kom du til A? Nei, kom til B. Ja, B er nok allerede ferdig, ja. Skal vi se. Hosted. I got the results ready. You moved back minus 7 ratings to 3221. Safety rating increased 0.0 to a new level of 4.23. Would you like to see the results? Ja, den får jeg ikke join an, nei. Jeg vet ikke hva passordet er heller. Jeg har ikke vært med inn og sett, men det... Racing var i hvert fall passordet til B-finalen. Ok. Racing. Ja. Kwanda som vant. 1.55.2.14. Det var ikke vi i nærheten av å kjøre. Nei. Alright guys, not the result we wanted, and I made a mistake also with the pit limiter, so we got a 15-second stop and go. Shit happens. What we realized is that we have to practice more to be able to compete at this level, so see you next time. Take care, bye-bye.